Da har vi fått med oss trener Nilsson, og nå har du gjennomført ditt første spillermøte med gjengen. Hvordan synes du de responderer? Ja, jeg synes at vi har en gruppespiller som egentlig er klar for det som kommer. Og det er mye positivt, og det er mye kvalitet som rett og slett er inni den gruppa her. Og det vi holder på, så jeg tror at de kommer til å få dette, til å gå på en måte, på en positiv måte, rett og slett. Hva som var viktig å få fram i møtet med spillerne i dag? Ja, det som var fram, det var dette med tanke, hvordan vi egentlig trener og supporter og klubb i seg selv, alle apparatene rundt de egentlig, hvor mye vi egentlig vi støtter de på det de skal gjøre. For det er de selv som skal gjøre jobben til slutt. Fordi jeg pleier å si at egentlig, når vi, min jobb, eller Thomas sin jobb, er fra mandag til den kampen. Når den kampen begynner, når det blåser av dommer, da kan ikke vi gjøre så mye mer forandring. Vi kan justere. Og det er de selv som forstår at det sånn skal det være. De må ha litt initiativ når det gjelder. Ja. Og det er den engasjement vi vil komme oss frem til. Begynner stallen å ta form, føler du? Ja. Det gjør det faktisk. Vi er mellom 23 og 25 spillere, så det er noen enda ubestemt. Det er noen som kan være de forlatte klubben, og det er noen som kommer inn i klubben. Så det er alltid sånn i startfasen, egentlig. Vi har jo nettdiskutt, ellers intervjuet han kaptein til Voss i fjor. Hva kan vi forvente oss av han? Det må du spørre selv. Jeg kan ikke svare for han. Men du har sett han litt i aksjon? Men jeg har sett gutten i aksjon, og den er en spennende fotballspiller. Han har kvaliteter som vi alle trenger. Så han er en sånn ledetype. Og han, Alberto, har han fått vist fram teknikken sin på trening? Den boy. He's my boy. Okay. He's my boy. That one is my boy. Så der kan det bli litt triks og show på Furubakken i år. Ja, jeg har tro på det. Jeg har tro på den boy. Jeg vet ikke hvis han har sagt, han er veldig genert. Men han har vært på landslaget til Estland, og de er interessert fremdeles til å ha han der i troppen. Men på grunn av at han ikke klarte å etablere seg i en høyt nivå, så er han på en måte ute av troppen for tiden. Så det sier litt av kvaliteten den gutten har. Så målsetningen din i år blir å få han inn i den troppen nå? Det er min målsetning. Uten tvil. Så ønsker vi lykke til med den jobben og trenerjobben i Vasenheim. Tusen takk. Ja, da har vi fått Thomas Tennebø i tale. Og vi må avklare litt rolle i dette trenerapparatet. Nå har vi hatt Nilsson her, og nå har vi deg. Hvem er den ubestridte sjef på Furubakken 2012? Det kan det vel ikke være noe særlig tvil om. Det er jo bare til å se på oss. Han er pitteliten. Han snakker ikke skikkelig rent norsk. Så det er ganske tydelig at jeg er nødt til å ta det ansvaret. Men hvordan er han på treningsfeltet, han her, Nilsson? Han Nilsson er fantastisk flink på treningsfeltet. Han er fantastisk reiker. Så vi utfyller hverandre utrolig bra. Han er veldig, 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 veldig sydeuropeisk. Både i måten å være på treningsfeltet, så det er utrolig gode øvelser. Og fantastisk energisk og flink. Så vi utfyller hverandre som sagt veldig godt, så jeg tror det skal bli kanalbra. Har de to jobbet sammen tidligere også, eller? Ja, han var guttetrener i Bøne når jeg var der og hadde A-laget. Vi snakket sammen hver eneste dag, og han var med en del på treningen. Jeg brukte han faktisk en del på treningen inn mot A-laget der også. Ja. Så han er kjempe, kjempe flink. Så har jo du også en karriere som spiller. Ja. Fortell litt, har ikke du vært ved Dammen også, du? Jo da, det har jeg. Det høres ut som jeg har vært en kjempeproff, men det var dessverre ikke Liverpool, men det var i Hartlepool. Hartlepool, ja. Så nei, jeg er opprinnelig Årstad-gutt, og har egentlig spilt der siden jeg var liten pode. Startet vel på A-laget der når jeg var 15, og har spilt egentlig hele divisjonssystemet, både med Årstad før jeg gikk til Fana. I 96 spilte første divisjon, den gamle første divisjonen. Og så reiste jeg fra Fana til Hartlepool og spilte der i noen år. Så fikk jeg en... Hvor gammel var du når du fikk til Hartlepool? Det var i 99, så da var jeg vel da 24. Ja. 24.
Og så spilte jeg to år, andre året så knakk jeg foten og ble erklært idrettsinvalid og sendt hjem igjen i, ikke i kiste, men i hvert fall mer eller mindre i fatle. Og så spilte jeg en sesong eller to til i Fana før jeg var med og rykket opp med Løvam til første divisjon. Så hadde jeg to sesonger i første divisjon med Løvam før jeg ble gammel og grå og trappet ned. Og nå er det Valestrand Gjeldig. Hva er det som gjør at du har satt kursen til Osterøy? Det er jo fantastisk. Jeg er jo kjempeheldig som har fått muligheten i det hele tatt å få lov å komme ut der. Jeg ble forespurt ganske tidlig i fjor når det ble kjent at Joen skulle gi seg. Sånn at jeg har hatt dialogen med Ove siden den gang da. Og ble enormt glad når jeg ble spurt. Jeg har jo vært her ute og spilt både som spiller og har vært her ute med som trener faktisk for Årsta en gang i gamle dager, så fantastisk klubb å være engasjert i, og jeg er utrolig takknemlig for at jeg fikk lov til å få muligheten til dette, så det er bare kjempe, gleder meg kjempe med. Altså. Har du tro på supporterne som måtte også ned i 4. divisjon nå da? Selvfølgelig, vi skal bli sterkere enn noensinne, og jeg gleder meg allerede til første treningskamp inne i Vestlandshallen, for da har Mekanoen lovet at han skal fylle hele Vestlandshallen. Og hvis ikke det gjør Mekano, så blir det bråk. Så da er det bare til å invitere alle som kan krype og gå av folk. Så da skal vi få en vanvittig kickoff for 2012. Den går klokken 6 den 4. februar i Vestlandshallen mot Fyllingsdal, tror jeg de heter nå etter hvert. Så det skal bli kanongøy. Ja. Da ønsker vi lykke til i den kampen og i sesongen. Tusen hjertelig.